Da står jeg her i en liten bygd kalt La Esperanza, 900 meter over havet her på Tenerife. Det her stien begynner da. Det er ca. 80 kilometer å gå her på Tenerife. Og høydepunktet blir jo å prøve å komme seg opp på Teide, altså det høyeste fjellet i hele Spania. 3700 og et eller annet meter over havet. Jeg kommer rundt et hjørne på denne skogsveien her, og så plutselig foran meg, der har vi Teide. Herregud, tenk, dit skal jeg opp. Ja, jeg møtte på noen svensker som fortalte om hvor dårlig stien var fremover. Det her er stien forresten, og det er fullt av veltetrær hele tiden. Men man sa om 3 kilometer så var det en OK teltplass, men jeg har gått sånn, jeg har brukt 1 time på 1,5 kilometer gjennom det jeg skal gjennom nå, så det blir mørkt om 2 timer, litt under 2 timer, så det bør vel gå, men ja, det kan bli interessant. Det er 28 kilometer og jækla mange høydemeter, godt over 1000 i hvert fall. Så jeg er fremme her og tenkte å sette opp leir med fin utsikt til Mount Teide. Ja, så det er egentlig bare å slappe av her og få i seg mat og legge seg. God morgen. Ja, litt sløv morgen i dag. Jeg ligger fortsatt i teltet og klokka er 8, men ja, samme det. Jeg våknet opp i ei sky i dag, så det er litt sånn små nedbør og sånn. Og det er ganske kaldt også, sikkert bare 3-4 grader. Samme det. Men så planer jeg å bare gå i regntøy, og jeg skal gå frem til bunnen av Mount Teide, sånn at jeg kan komme meg opp på den i morgen. Det er planen. Det som er med stien i dag, er at jeg sov på 1700 og noen meter over havet, og som er helt ned til 1000 meter, og etter det igjen skal opp til over 2000. Så det blir en god del høydemeter i dag, og helt av pissvær her. Ja, får bare stå i det og fortsette å gå. Da har jeg kommet ned til 1150, og da kan vi se det at da er under sky eller tåke, eller hva du skal kalle det. Det er bare oppe i fjellet, det er sånn tåke. Jeg så på godt at det er jo ganske nærme sivilisasjon egentlig, her nede. Så jeg kan bare gå noen par 100 meter vekk fra stien, og så kommer jeg til en restaurant, og det har vært jækla digg å få kommet inn dit og bare fått varmet seg og spist noe varm mat, tatt en kaffe og litt sånn der. Altså, været her er så dårlig. Altså i dag da. Det var noe dritbra i går, men samme det. Ja, været er som om det skulle vært høst på Sunnmøre, liksom. Det bare regner uten noe stopp. Men ja, jeg har ombestemt meg litt på planen, så jeg kommer til å
gå opp til El Portillo, eller Portillo, eller samme det hvordan man uttaler det. Går opp dit, det jo kanskje 12 kilometer herfra, men ja, over 1000 høydemeter cirka, litt mer. Og så sover jeg der, og så dagen etterpå blir en litt kortere dag, der jeg kommer til å gå opp til sånn 2005-2006, nedenfor Teide. Det blir kanskje bare en 7-8 kilometer den dagen, men det sånn at jeg får akklimatisert meg litt grann, før dagen deretter går opp til Teide. Så ja, det planen. Ok, nå har jeg vært på restauranten her og spist. Å, fy faen. Der så jeg plutselig noe. Oi, oi, oi. Der toppen. Men Jesus Christ, hvor kaldt det er. Jeg har dekning da, så jeg fikk sjekket yr. Det stod 3+, føles som -1. Det merkes, ass. Jesus Christ. Jeg så her i en liten dal her på 2094 meter over havet. Og siden det var nede i en liten dal, så er det selvfølgelig et kuldehull, og så var det ganske kaldt i natt. Ja, som man kan se så er jo det frost på teltet. Og skoene mine var jo fuktige etter det regnet i går. De er helt steinharde. Det er som en murstein. Jeg er på vei opp til Portillo Alto, som er plass med 2 restauranter, hvor jeg skal spise og få tørka tingene mine, for det må jeg få gjort, for jeg skal gå videre senere, mest sannsynlig, og telte på rundt 2003-2004. Faen, hvor pusten er da? Er det høyden? Herregud, jeg greier så vidt å prate. Nå kommer jeg heldigvis snart inn i sola her da. Det blir jækla digg, skal jeg si det. Åh, Gud hvor deilig sola var. Åh, for en fantastisk følelse. Jeg elsker sola, ass. Men der har vi Teide i bakgrunnen nå. Da er jeg ferdig med restauranten, og nå har jeg gått litt opp i lia for å tørke ting. Det var jo rim over hele teltet, så det var jo veldig vått og sånn når jeg pakker ned, så det er viktig å få tørka. Og så bare la jeg ut alt sammen i tillegg. Soveposen var også litt småfukt i fotenden, så den ligger og tørker der borte, så ja. Bare prøv å få tørka det meste. Da forlater jeg Portillo Alto og beveger meg mot der jeg skal slå opp telt. Jeg har nå 3,5 liter vann, og jeg tipper det burde være nok for i kveld og Teide-turen. Jeg håper i hvert fall det. Da har jeg fått opp teltet her på 2200 meter over havet, i det sola begynner å gå ned. Så nå er det egentlig bare å lage seg noe reell turmat og så prøve å få sove. Det blir sikkert en kald natt med minusgrader, men jeg overlever mest sannsynlig. Ok, da er den store dagen her. Da begynner jeg å bevege meg opp mot Teide. Klokka er straks 9.
Ja, dette her blir sjukt spennende. Det lenge siden jeg har vært så spent på noe. Da har jeg kommet opp på 3260 meter av havet til Refugio Alta Vista. Det er litt isete her da, det er litt vanskelig å gå faktisk. Mesteparten de møtt på, de har sånn pigger under sona, det burde jeg også hatt, men det går. Jeg bare går litt utenfor stiene på steiner, så går det fint. Men ja, det er bare 290 høydemeter igjen til gondolen, og så ja, jeg er litt usikker på til toppen, men vi får se. Ok, da er jeg oppe med taubana, og problemer skjer. Jeg har ikke fulgt reglene tydeligvis, for jeg har gått uten sånne brodder med pigger på. Jeg har glemt hva det er på norsk, samme det. Så de har tatt passet mitt og skal sjekke meg og bla bla bla. Så jeg må bare ta taubana ned, sier de, etter de har sjekket det. Så det var litt nedtur da. Men ja, jeg kom opp hit da i hvert fall. Da har jeg kommet med denne taubane der. Faen, jækla irriterende greier egentlig. Men ja, sånn er det av og til. Når man tydeligvis suger på å forstå en komplisert jalla dritt spansk nettside. Men ja, nå så skal jeg prøve å komme meg tilbake til GR 131. Og så ja, komme meg vekk fra Teide nasjonalpark. Så skal jeg sikkert innom en liten restaurant. Det er en liten restaurant her om 4-5 kilometer. Jeg skal sikkert bare innom der og fylle på med vann og kanskje ta med noe litt mat. Ja, da er Teide offisielt over. Jeg er skuffet over at jeg bare kommer til Heisa selvfølgelig. Men ja, det er fortsatt en bragd å komme seg opp dit da. Det var jo ganske mye snø og is og en god del høydemeter, så det var noe bra.
det siste dagen her på Tenerife. Det nå ca. 4 kilometer ned til en liten bygd som heter Villa Flor, hvor jeg skal ta og kjøpe med noe frokost, fylle på med vann, og så det 22 kilometer tror jeg til Arona, som den bygda hvor GR131 avsluttes her på Tenerife. Der borte bygda Arona, som slutten på Tenerife. Ok, la meg oppsummere Tenerife. Så starten vil jeg si var kjedelig. Helt frem til Teide nasjonalpark var ganske kjedelig. Det var jo bare inne i en skog hele veien og dårlig vær og lite utsikt. Men Teide nasjonalpark var jo kjempefin. Litt synd det med at jeg kommer bare opp til denne der gondolområdet, og at det mest sannsynlig kanskje får bot for å ha gått uten å brukt sånne stegjern. Men samme det. Og Teide-området var dritfint. Og nå også på sørsida av øya, nå på vei ned fra Teide og helt ned hit, var veldig fin egentlig. Det var veldig fin furuskog med sånn, trærne var mer spredt ut, og det var god utsikt hele veien egentlig.